Se på det her. Sola skinn, nykjørte trikkeskine, langt inn gjennom fjellet, den syke utsikten, og inne i messa så har vi til og med en privat kopp som står og kokulerer mat til oss. Nå skal vi snart ha styremøte her, og en ting jeg ikke skjønner, det er hvorfor ikke flere velger å legge styresamlingen sitt til det Eldoradoet her. Tenk å få gå 30 kilometer uten at vi går i det samme sporet to ganger. Med kollegaene dine i styret, og kom inn til nydelig mat. Det er ubeskrivelig. Akkurat nå så sitter jeg på et webinar med Oslo Business Forum med Alex Osterwalder, som er faktisk en av verdens beste foredragsholdere. Og der han forteller om lønnsomme forretningsmodeller og hva som kjennetegner selskaper som Amazon og de virkelig store selskapene som har lyktes. Så her inne på webinaret så er det faktisk deltakere fra hele verden som sitter og følger med. Og her forteller han om den nye boka si, som heter The Invincible Companies. To die or to be disrupted. When you have a very young business that's only growing. Akkurat nå så står vi inne i besøksstuen i Zürich. Og når vi skal produsere innhold og sånt til videoserien vår, så må vi av og til ta i bruk de som vi har i nærheten. Sånn som nå så står det en Jon Gunnar som prøver å produsere og filme med en ny videoserie. Mens vi er helt her i besøksstuen og viser fram de sinnssykt gode opplevelsene som er her inne. Så Sebastian her, han holder akkurat nå på å filme en del opplevelsesfilmer og til en NRK-serie om unge gründere. Så vi står to flue i en smekk, og så produserer vi innhold til begge de to trenger sammen. Jungeltelegrafen og tilbakemelding fra gjestene våre, det er to kraftfulle ting i markedsføringen. Og nå skal dere få lov å høre noen historier fra de som vi har hatt besøk hos oss på Jakobsbakken, siden vi startet opp. Og Lily, hun sier, det er vanskelig å sette ord på hvordan fantastisk og magisk opplevelse vi hadde på Jakobsbakken. Jeg hadde en fantastisk besøk på Jakobsbakken,
Det dro for å oppleve flere ting på bucketlista mi. Hans Christer Holund. Jakobsbakken et sted jeg varmt kan anbefale til alle som glad i langrenn, fjell, natur og et rikt dyreliv. Utøverne har snakket veldig positivt om området her. Det derfor vi har lagt samlingen hit. Jakobsbakken et sted du bør besøke hvis du vil finne roen i en hektisk hverdag med sin storslåtte natur.